sen. Det var en gang, lenge, lenge siden, i et land, langt, langt borte, en mamman satt i redet sitt tålmodig og ventet på sine 6 egg som skulle klekkes. En dag la hun merke til at et av eggene var større enn de andre. Jeg er sikker på at andungen som kommer ut av dette egget vil være den vakreste som vi noen gang har sett. Selv om hun ville tro at det ikke var noe galt, var hun bekymret fordi hun hadde ikke sett et så stort egg før. Til slutt begynte eggeskallene å sprekke, og etter hvert begynte andungene å komme ut med glede mens de kvakket. De klekket alle sammen, utenom en. Det var ingen bevegelse i det store egget. Jeg antar at den ikke ble varm nok. Nå skal jeg sitte på den igjen for å se om den klekkes. Andungene satt ved siden av moren og så på da hun satt på og varmet det store egget. Endelig en morgen klekket egget. Alle så nysgjerrig på det. De ble overrasket over det de så. En gråfarget stykk andunge som ikke lignet søskene i det hele tatt. De stirret alle på dem. Denne andungen ser ikke ut som de andre. Resten av andungene mine er så søte. Hvorfor er han så annerledes? Tiden gikk, og den stygge andungen var fortsatt den samme. Når de gikk turer med moren og vandret rundt, forlot søskene ham alltid bak. For en stygg andunge du er! Du ser ikke ut som oss. Gå bort! Vi kan ikke engang leke med deg. Vi liker deg ikke. Vi vil ikke at du skal henge med oss. Den stygge andungen var veldig opprørt. Han gikk alltid med hodet ned og så trist ut. En dag gikk han til sjøen, og mens han gråt, snakket han med seg selv. Min mor er veldig lei seg, og søskene mine vil ikke engang ha meg. Hvorfor er jeg så stygg? Jeg er så ensom. Ingen elsker meg. Da han så i vannet, så han refleksjonen sin. Mine søsken har rett. Jeg er virkelig en merkelig and. Moren min har ikke engang kysset meg. Jeg kan ikke bo sammen med dem lenger. Så han bestemte seg for å forlate familien og dro til skogen for å starte et nytt liv alene. Han gikk lenge og gikk veldig langt. Innimellom stoppet han for å hvile under et tre. Hvis han fant en vannkilde, så svømte han for å fortsette på reisen i vann. Dagene og månedene gikk, og været ble kaldere. Den stygge andungen frøs veldig og kunne ikke engang finne et normalt måltid. Det begynte også å snø så mye at hele skogen nå var helt hvit. Han klarte knapt å gå. Heldigvis var det da han oppdaget en gård. Spent gikk han inn i hønsehuset, men hønene ville heller ikke ha ham. Hva slags and er du? Gå ut av hønsehuset vårt nå! Han oppdaget et hundehus på gården. Da han prøvde å gå inn, stoppet en stor hund ham. Hei, hvor tror du du skal? Dette er ikke huset ditt. Hvem sa at vi er venner? Denne gangen ville den stakkars stygge andungen gå inn på låven. Vi vil absolutt ikke se en stygg andunge som deg blant oss. Ansiktet ditt er så stygg at vi kanskje slutter å gi melk. Kom deg ut! På den tiden så eieren av gården ut av vinduet. Hun syntes synd på den stygge andungen som skjelv og løp fra sted til sted og søkte ly. Damen tørket ham og pakket ham med et rent håndkle og førte ham inn i huset. Hun plasserte ham ved siden av peisen slik at han kunne varme seg opp.
Tusen takk for at du tok meg inn, min kjære frue. Du varmer opp nå, andunge. La meg ta med litt mat til deg. Damen hadde også en huskatt. Han stirret på den stygge andungen langveis fra. Katten ble veldig sjalu fordi eieren hans nå tok seg av andungen. Mens den stygge andungen prøvde å varme seg opp ved peisen, kom katten nær ham for å plage og klåre ham. Den stakkars stygge andungen måtte tåle kattens hån noen dager. Han ville bare hvile og kunne spise noe for å få tilbake kreftene. Etter en stund bestemte den stygge andungen seg for å dra. Takk for at du hadde meg som gjest, men jeg må dra nå. Jeg ønsker ikke å pålegge deg å ta vare på meg eller forårsake noen problemer. Den stygge andungen begynte reisen igjen. Da hadde snøen smeltet, og våren hadde kommet. På vei kom han over en liten innsjø. Han hoppet inn, og mens han lykkelig svømte, så han refleksjonen i vannet. Åh, hvem er dette? Dette er ikke meg, eller kan det være? Sist jeg så meg selv om vinteren, var jeg en stygg andunge. Hør på, til og med stemmen har blitt annerledes. Han klappet og klappet med vingene, og da han så sin enorme skygge i vannet, ropte han gledelig. Herregud, hvor mye jeg har vokst, og hvor kjekk jeg har blitt. Jeg lurer på hvordan ville mamma og søskene behandle meg når vi ses. Plutselig svømte to svaner som så ut som ham mot ham. Hei, velkommen til innsjøen vår. Vi er svaner, akkurat som deg. Har du gått deg vill? Du kan bli med oss hvis du vil. Du er en av oss. Endelig skjønte den stygge andungen sannheten. Det viste seg at egget hans ved et uhell hadde rullet over til mammas rede, så han bestemte seg for å bli hos sitt eget slag. Han var veldig glad. Han svømte og svømte i det rolige vannet i innsjøen og beundret sin egen skjønnhet. Uansett hvor glad han var, kunne den stygge andungen ikke glemme moren sin. Etter hvert som tiden gikk, savnet han moren og begynte å tenke at han aldri skulle ha dratt. Jeg var et svaneegg som ved et uhell ble blandet med min mors andeegg. Mamma skilte meg aldri fra de andre, holdt meg varm slik at jeg kunne klekke som søskene mine. Jeg skylder henne livet mitt. Den stygge andungen fortalte historien til svanevennene sine. Han takket dem for alt, sa farvel og dro samme veien tilbake til gården der han ble født. Da han kom, løp han til moren og søskene. Kjenner du meg ikke igjen? Jeg er den stygge andungen. Egentlig er jeg en svane. Jeg ble til en kjekk svane. Hvordan ser jeg ut? Moren hans ble sjokkert og glad for å se sønnen igjen. Jeg var så bekymret for deg. Og så lei meg. Velkommen hjem, sønnen min. Og søskene hans skammet seg så. Vi bedømte deg ut fra ditt utseende. Kan du tilgi oss? Vi knuste hjertet ditt. Vi vil aldri gjøre en slik feil igjen. Kom igjen, la oss svømme sammen som de gode dagene. De hoppet alle glade i vannet. De svømte sammen med moren foran, etterfulgt av hennes fem andunger. Og på baksiden den vakre hvite svanen, den stygge andungen. De svømte gledelig hele tiden sammen og levde lykkelig resten av sitt liv.